Vulkan er jo et eiendomsprosjekt som vi i Aspelin Ram kjøpte tilbake i 2005. Et område som ligger veldig sentralt i Oslo. Så her så vi muligheter til å ta i bruk veldig mange av våre ambisjoner og ideer som byutvikler. Både innenfor det faktiske byutviklingsgrepet, men også innenfor miljø. En veldig idé som er å dele kunnskap og sette mennesket i fokus. Så det er en viktig del for oss. Og det er en del av Vulkan-strategien, er å dele. Da går vi på broa inn mot Vulkan, og vi krysser Akerselva, som vi ser under oss. En gang var det en skitten, møkkete elv, og i dag er det på en måte en bypark som forbinder fjorden med hele Nordmarksområdet. Elva som vi hører lyden av, det er hjertet av industrialiseringen av Oslo på 1800-tallet. Folk som bodde i området her jobbet på fabrikkene, og de var i funksjon helt til gjorde at all industri nesten i hele Europa stengte ned. Og da ble disse bygningene som vi ser noen av her, og hele området forlatt, og sto tomt i nesten 20 år. Når vi bygde opp dette på nytt, så var det viktig å bruke den industrien som identitet. Vi bygger enkelt, vi får til arkitektonisk kvalitet uten å kaste det gamle, og ved å bruke nye ting på en miljøvennlig og enkel. I tilbud til å komme og besøke her, da må vi ha kultur, vi har dansehus, vi har konserthall, vi har trening, vi har carpools, vi har interesserte skoler, og vi har 2 hoteller, og vi har ikke minst mathallen som ligger her som den første mathallen og eneste mathallen faktisk i Norge, utrolig nok. Denne hallen her sånn, det er jo på en måte en industriell katedral. Når vi kom inn i dette rommet, så vi at dette var en av de vakreste industrihallene som står igjen i Norge, var her. Og det vi har gjort, det er egentlig å ta vare på alt som var her inne. Traverskranen, takkonstruksjonene, det gamle tretaket som dere ser her, og vi har reintrodusert det gamle overlyset som var her da bygningen var i full drift. Vakker som en katedral, og koselig som en skikkelig restaurant der masse mennesker kan møtes og være på dette stedet. Og dette er på en måte blitt en møteplass i Oslo. Her i mathallen så har vi da rundt 30 spesialbutikker og restauranter som serverer alt fra lokale norske råvarer og internasjonal mat også sammen. Som har et fantastisk utvalg med fransk ost, som også er en av de store favorittene her i byen. Og selvfølgelig også slaktbutikken vår er kjempeviktig, og var en av de viktigste butikkene vi skulle ha på plass, for det fantes jo faktisk ikke i Oslo når vi var her i 2010. Så Vulkan Fisk her er jo en av de favorittbutikkene med spesielt norsk sjømat. Men også her har vi en fantastisk baker som lager alle produktene fra seg selv her inne hver eneste dag. Fantastiske cupcakes, paier, sandwicher og surdeigsbrød og bakevarer. Her i mathallen er jo de som har en passion og som brenner for maten sin og som representerer noe helt unikt. Vi har ikke lyst til å ha inn hverken kjedebutikker eller de som er veldig kjente fra før av. Her skal vi gi folk en sjanse til å komme med sin matdrøm og sin ambisjon. Så her får man muligheten til å komme til. Vi hjelper dem med å etablere selskaper, vi hjelper dem med å etablere seg selv og markedsføring av butikken sin. Og hvis det ikke lykkes, så hjelper vi også med å løse opp i det. Og hvis det lykkes, så hjelper de med å finne et nytt lokal et annet sted kanskje, som gir dem muligheten til å vokse og kanskje lage flere steder. En forsyning og logistikk sammen. Man deler gaterommene. Og denne byen i byen, tankegangen, den tenker jeg, den burde kopieres overalt. De ting er jo Bellona-bygget, og som er et veldig gjennomarbeidet energiprosjekt. Bygget er bygd med spesiell utforming av vinduer med solfangere.
I tillegg så det jo boret mange hundre geobrønner på området, hvor man henter energi fra bakken. Hvor det går slynger med vann som varmes opp av sola, som leveres ned i kjelleren til mathallen til energisentralen. Som igjen distribuerer varmtvann og energi til bygningene rundt her på Vulkan. Vi synes det utrolig gøy å kunne jobbe i et bygg som produserer energi basert på fornybare ressurser, og dele det med naboene våre. Vi var først i Norge med å bygge den type bygg. Heldigvis var det mange andre som fulgte etter. Det som vi også fikk var PS Hotel. Dette også et sosialt engasjement som vi i Admiralen Eiendom veldig stolte av å være med på, en del av. Og vi en stor fan av PS Hotel som hotell også, faktisk. Det Oslos minste, men absolutt mest hjerte i det her. PS Hotel var det var nav, vårt velferdssystem, som konseptet at folk kommer hit og arbeidstrener mellom 1 og 4, opp til 4 måneder. Så det her veien videre. Så det holdbart på et menneskelig plan. Folk som har vært utenfor arbeidslivet, det folk som har slitit med rus, folk som kanskje har suttit i fengsel, folk med sosial angst. I'm from Bulgaria. I came in Norway 6 years ago with my family. At the beginning, you don't know people, no connections. You are living your friends and family in your country. But this is our foreigner destiny. PS helps foreigners from different countries to find a job in Norway, and integrate, find a social environment. We give them a purpose, something to live for. Here we somehow embrace them with our attention and care. Jeg tror at i framtiden med alt av miljøpåvirkning og hvor ille det faktisk går i verden, så kommer flere og flere søke seg framfor alt opp hit til Norden og Oslo, der det veldig, veldig trygt. Og for at de menneskene ikke skal kjenne seg utenfor, så trengs det flere sånne her plasser og muligheter for folk. En cuisine, on leur montre le métier, la phase difficile, la phase plus facile aussi. On leur montre qu'il y a du futur, il y a une possibilité. Et après, c'est eux-mêmes qui choisissent. Et on a un candidat qui a encore réussi un diplôme la semaine dernière. Ça fait plaisir de pouvoir le former et d'arriver à les envoyer au diplôme et qui réussissent, quoi. I arrived in Norway around 4 years ago from Syria. It gives a chance for people to start here, learn something new, be able to take it slowly but gradually. The purpose is learning. The purpose is doing something new, adding some skills to you. Dette hjemmearenaen til Centrum Tigers, Vulkanhallen. Jeg er veldig opptatt av å ha et antivold-tilbud. Et tilbud til ungdom som ikke har hatt noe annet sted å være. Det spillere som kommer fra veldig forskjellige kår og kunne fort gjort andre ting. Da. Hvor sentrum har reddet, altså det fellesskapet de har skapt her, har reddet dem da, fra å ikke gjøre det andre man kunne gjort. Da. Det med Centrum Tigers at det en stor familie. Hun kommer virkelig til et hjem ved å komme inn her i Vulkanhallen. Là où on voit tellement de choses qui se passent et on voit une grande évolution ces 10 dernières années ici grâce à ça, le relationnel humain. Kommer det en ny ved siden, at man liksom ikke kanskje slutter å tenke den der megastrukturen, men at byen satt sammen av selvforsynte celler, sånn som Vulkan En by i byen. I think this is a very nice concept. In addition, the place here is located in a very cool area. It's a vibrant, cool place, a lot of restaurants around you, you have the river. Ça aide pas mal à développer Vulkan, ce petit cocon. Un très beau projet dans un très très beau pays, à soutenir, à copier, certainement dans d'autres endroits de l'Europe. C'est incroyable comme on peut gagner beaucoup plus qu'un salaire quand on travaille dans ce genre d'environnement.